Men vi må prate om det som nettopp har skjedd, fordi vi hadde jo så gledet oss til å se deg I Farmen kjendis, men det fikk vi ikke glede av. Nei, dessverre. Fader oss, jævlig bittert. Ja, men hva det som skjedde? Jeg ble lagt inn på sykehuset for hjernehinnebetennelse og alle mulige ting. Det jo veldig alvorlig. Ja, jeg hadde det ikke da. Men de trodde det. Det var mistanker om det. Det var mistanker om det. Men var det ikke veldig gode nyheter da? At, altså, Farmen kjendis blir jo litt uviktig når du legges inn med muligheter for å ha hjernehinnebetennelse. Jo, jo, det ble det. Men jeg var veldig opptatt at jeg skulle ut av det sykehuset. Ja. Men da, det fikk jeg ikke lov til. Nei. Og på eget ansvar I så fall, det tørte jeg. Ja, så hva har du gjort I den siste tida da? Jeg har faktisk reist litt alene. Jeg har vært I Bergen, jeg har vært I Stockholm, jeg har vært I Berlin. Har du bodd på hosteller da? Jeg var på hotell. Ja. Hvordan har det vært? Nydelig. Jeg trengte det skikkelig. Trengte det for å pleie deg selv litt? Ja, det litt rart når man plutselig blir stille med sitt eget hode, så det mye, mye tanker. Plutselig hadde du litt tid til overs, som du egentlig ikke hadde forutsett. Ja, veldig deilig. Det viktig, det.